Ja, det så jo nesten bedre ut i Stavanger enn i Merida. Men med temperatur på 1 grad, så ikke det så veldig bra. Det jo ganske kaldt. Det er ikke at det skal ikke bli mer enn 15 grader her i Merida i dag, og det skyldes dette skydekket, så skal ligge utover. Så det til og med litt uttrykt for yr. Men jeg håper at det ikke slår til, at vi i hvert fall får en sykkeltur uten å bli bløte. Nei, ha en fin dag, så kommer som vanlig langtidsvarslet først fra Merida, og så fra Stavanger.